Neste taler Siri Gåsmyr Staalesen fra Oslo, og Sigvald Oppmø Hansen gjør seg klar. Kjære landsmøte. Vi alle del av det nye norske vi. Integreringspolitikken i Norge vellykka. Jeg kan vanskelig se noe land som har lykkes bedre enn oss. Her folk i jobb, har bolig og gode oppvekstmiljø. Knapt på noe politikkområde passer Arbeiderpartiets visjon bedre enn på integreringsfeltet. Alle skal med. De siste 100 år har Arbeiderpartiet gått i bresjen for å integrere alle i det store fellesskapet. Først arbeiderklassen, så kvinnene. Nå jobben med å integrere innvandrerne i full gang. Sammen med partifeller har jeg ringt på alle dørene på Holmlia og spurt hva som viktigst for hver enkelt i deres hverdag. Variasjonene i svarene vi fikk hadde lite med etnisk bakgrunn å gjøre, men mye med hvilken fase i livet de vi ringte på hos var i. Folk folk. Gratis kjernetid har gitt barna våre mulighet til å lære norsk før skolestart, samt gitt kvinnene mulighet til å delta i arbeidslivet. Derfor ønsker Oslo Arbeiderparti gratis kjernetid, også for alle treåringer i områder med høy innvandrerandel. Så kan heller kontantstøtten fjernes. Dårlig helse i ferd med å bli et økende problem blant minoriteten i Oslo, og særlig blant kvinner. Derfor det så viktig å støtte alle forslagene i integreringspolitisk dokument om å styrke helsearbeidet overfor innvandrerbefolkningen. Helse- og kostholdsopplysninger virker, det vet alle som har vokst opp i Norge etter Carl Evang. Forslaget om fortsatt innføring av heldagsskolen av særlig avgjørende karakter i bomiljøet med høy andel minoritetselever. Her finnes det tydelige skiller mellom elevene i Oslo-skolen. De som går rett hjem etter skolen, og de som leker videre sammen på SFO. Heldagsskolen vil bidra til å fjerne dette skillet. Sammen vil disse skrittene føre oss fremover og i retning av et større fellesskap i 2029, hvor vi alle har lik mulighet til å delta. Da det viktig å spørre, hvor bredt favner det nye norske vi? Visste det ikke fra før, har jeg lært av å bo på Holmlia. Det ikke bare ett vi, det mange. I et nabolag og lokalmiljø favner vi så bredt som du selv favner. Som småbarnsforelder ønsker jeg trygg skolevei for barna mine. Jeg ønsker at barna mine skal forstå de andre barna og ha noen å leke med i friminuttene. Som del av et lokalmiljø jeg mer opptatt av å bli kjent med naboen enn jeg frykter radikal islam. Da møteplasser i nærmiljøet viktig. Som huseier, låntager og forsørger det viktig for meg å vite at familien har fast inntekt. Dette vier jeg deler med de aller fleste av innbyggerne i dette landet. Helt uavhengig om vi bor på Holmenkollen eller på Holmlia, og av om besteforeldrene våre innvandret til Oslo fra Mumbai eller Molde. Sammen skal vi kjempe frem det nye norske vi til 2029. Takk for meg.